Ja, takk for invitasjon til å forstyrre dere i pausen. Bare si først at jeg synes dere som er lærere i skolen fortjener mye mer honnør enn dere får. Det snakkes veldig ofte i TV-ruta om at det viktigste tiltaket for å få en bedre skole er å få bedre lærere. Det høres for meg ut som om man da sier at det største problemet i norsk skole er for dårlige lærere. Det er jeg uenig i. Jeg mener det finnes utrolig mange gode folk i skolen som gjør en god jobb, langt utover det både arbeidstid og lønn kanskje tilsier, som følger opp elever som sliter, som tar den ekstra runden med samtalen etter timen, som forbereder gode undervisningsopplegg og prøver å få flest mulig igjennom til et fagbrev eller til studieforberedthet. Samtidig vet vi jo at vi ikke lykkes med å få igjennom alle. En av fire av dem som begynner på barneskolen fullfører ikke, slutter i skolen før de kommer til en bestått videregående opplæring eller et fagbrev. Og det er ganske store sosiale forskjeller på hvem som lykkes og hvem som ikke lykkes. Er du jente og foreldrene dine har mastergrad eller mer, så er det langt over 90% som fullfører videregående opplæring. Er du gutt og foreldrene dine bare har grunnskole, så er det bare 4 av 10 i den skolegården av de guttene som kommer til å bli ferdig med videregående. Så vi er dessverre langt unna den visjonen som vi felles har, nemlig at alle skal få en likeverdig sjanse til å lykkes i skolen. Og alle politikere av alle farger har jo spurt de siste 20 årene hva vi skal gjøre med det, og frafallet har vært helt konstant. 70% kommer gjennom innen 5 år etter påbegynt videregående. Det har vært det samme siden vi gjorde et kraftig byks med reform 94. Jeg satt meg som forrige fjor og prøvde å finne ut hvorfor dette frafallet er så konstant, og da dro jeg ut i barneskolen, til min gamle barneskole Nardo, og snakket med lærer og rektor der gjennom et helt år, for å prøve å finne ut hva deres svar var. Og det de forteller meg er at de kan identifisere hvilke elever som kommer til å få problemer med videregående allerede tidlig i barneskolen, noen gang sier rektor allerede på innskrivinga. Og jeg tror at vi har letet litt etter årsaken til frafallet på feil sted. Vi har letet i videregående, laget overgangsprosjekt og ny giv og praksisplass og mange andre ting. Det kan hjelpe noen, men sannheten er at hovedårsaken til frafallet skyldes for dårlige ferdigheter fra grunnskolen. At det er en del elever som ikke har fått med seg det de skulle allerede fra barneskolen, gått mange år uten mestring, uten selvtillit, uten trivsel, får masse spesialundervisning, kanskje i ungdomsskolen, men da er det ofte for sent, fordi det har gått glipp av så mye læring i så mange år. Så jeg tror at en av hovedgrepene for å få flere gjennom det er å sette inn en helt annen tidlig innsats. Første, andre, tredje, få folk opp på et godt nivå, kanskje allerede i barnehage, bidrar til at de lærer i alle fag, bidrar til at de trives, bidrar til at de følger progresjon, bidrar til at de kommer inn i ungdomsskolen og inn i videregående med grunnleggende sett gode ferdigheter for å kunne fullføre et løp. Så det er mange ting som kan gjøres i videregående, også helt sikkert. Jeg tror særlig på yrkesfag kan mange ha godt av å komme seg ut i bedrift litt tidligere. Du har gått 3 år på ungdomsskolen, du er skoletrøtt, og hvis du da skal sitte 2 år til på skolebenken, så kan det være litt for mye. Det å komme seg ut, enten gjennom en praksisplass, eller kanskje se på vekslingsmodeller, eller 1+3-løp eller andre ting, det tror jeg kan hjelpe en del. Jeg tror også at det er utrolig viktig å ha en god desentralisert videregående opplæring. Vi vet at borteboere har det mer tøft å komme gjennom enn dem som får lov å bo hjem. Det lokale næringslivet kan koble seg opp på en videregående skole med ulike lærlingeplasser og så videre. Og jeg er jo bekymret for den nye loven som nå er innført, hvor det egentlig er fri etableringsrett for yrkesfaglige videregående skoler, kanskje også mer liberalt på studiespress. Jeg tror at vi i Norge med den geografien vi har behov for en ganske god styring med videregående tilbudet for å ha en desentralisert struktur nært folk. Jeg tror vi trenger kanskje også til og med å dimensjonere litt bedre opp mot det næringslivet som er. Når vi vet at det er 8000 i hvert fall som ikke får lærlingeplass, så skyldes jo kanskje det også at man har valgt et VG1 og VG2-kurs som det ikke er etterspørsel etter. Så det er ikke sikkert heller at førstevalget skal være
styrende for alle plasser. Vi er nødt til å gjøre noe med påbygd allmenn studiekompetanse. Da det begynte i 1994, så var det en sikkerhetsventil. På første året så var det 1700 elever som gikk fra VG2 over på allmenn påbygg. Siste år var det 15.000. Halvparten av dem som begynner på yrkesfag går nå til allmenn påbygg. Men av de 15.000 så stryk mellom 40% og 45%. Så dette har jo blitt en avgrunn av stryk, hvor veldig mange ikke fullfører. Så også det mener jeg at vi er nødt til å se på. Kanskje med å innføre en karaktergrense for at du må ha et godt nok grunnlag fra fellesfagene i VG1 og VG2 for å begynne på et påbyggkurs. Vi vet at de som har 2,5 i snitt på VG1 og VG2, der er det 80% som stryk, over 80% som stryk på allmenn påbygg. Vi lurer folk egentlig til å ta et kurs som de kanskje ikke er helt klar for å fullføre. Og nå har vi jo gitt rett til å ta allmenn påbygg etter fagbrevet, og da kan man fullføre et yrkesfagsløp, og så kan man vurdere etter man står der med fagbrevet, om man egentlig trenger det påbygget og en høyskoleutdanning, da, som ofte er motivasjon for å ta det løpet. Jeg tror også at vi har jo foreslått at fylkene skal ha en vetorett over disse privatskoleetableringene, for da kan man også være trygg på at dette ikke rammer skolestrukturen. Det er jo ikke noen nye penger, selv om de private får jo penger sine fra staten, mens de offentlige får jo penger sine fra fylket. Men det er jo ikke sånn at et fylke får mer penger fordi det blir en privatskole, fordi at krone for krone trekkes jo de pengene som gis til private fra det offentlige budsjettet til den enkelte fylkeskommunen. Sånn at for hver lærer og skole som opprettes privat, så må det legges ned eller avvikles eller reduseres i det offentlige. Det finnes jo bare to måter å spare penger på i det offentlige, virkelig av substans, og det er å si folk eller legge ned bygg. Det er ikke så veldig mye på driftsbudsjettet du kan skjære uten at det går utover noen. Så tror jeg til slutt, hvis jeg kan nevne en ting til, så tror jeg det å ha en god skolehelsetjeneste, det at lærerne har avlastning, det at ungene har god hjelp, det tror jeg kan gi en bedre skole. Jeg tror en del av frafallet skyldes den type sosiale, psykiske, helsemessige utfordringer. Hvis ungdommene får hjelp til det, ungene også, så vil det delvis gi et bedre liv for barn og unge, og delvis så vil det gi mer tid for læreren å være pedagog og være lærer. Fordi at jeg tror at særlig på de mest krevende sakene, så er det få lærere som sier nei når de får det fanget. Men man har egentlig ikke den utdanningen eller den kompetansen som skal til for å håndtere de tøffeste sakene. Det trenger vi spesialister til, og det er en god helsetjeneste med et bakapparat av psykolog og lege og fysioterapeut og hva du nå trenger, mye mer egnet til. Så det vi investerer av en bedre skolehelsetjeneste, det tror jeg også vi får igjen i form av frigjort belastning på lærerne. Så det er en av disse tingene. Så til slutt sier jeg at jeg synes jo en annen litt rar diskusjon, det er spørsmålet om vi skal ha flere lærere, eller om vi skal ha bedre lærere. Jeg tenker at vi trenger vel ikke å velge mellom få og flinke, eller mange og dårlige. Vi kan vel kanskje ta mange og flinke. Det synes jeg er et bedre alternativ. Fordi ja, vi trenger påfyll. Alle trenger påfyll i alle yrker og fag. Vi skulle gjerne hatt noen videreutdanningskurs for politikere, kanskje. Men vi trenger tid. Fordi at når jeg, i hvert fall når jeg er ute i grunnskolen, det er litt annerledes organisert på videregående, men når jeg er ute og spør hvilke elever som sliter, og det vet jo lærerne. Det er også en sånn rar ting at vi politikere tror at vi må lage masse kontrollsystemer og tester for å fortelle læreren hvilke elever som sliter. Det vet lærerne. Men det er jo veldig få som sier til meg at hadde jeg bare hatt noen studiepoeng, så skulle jeg ha hjulpet den og den eleven. De fleste sier jo at hadde jeg bare hatt litt mer tid, så skulle jeg hjulpet den og den eleven. Så ja til studiepoeng og ja til videreutdanning, men like viktig ja til tid til å se den enkelte, følge opp den enkelte, forstå den enkelte elevens behov. Ja, jeg tror jeg stopper der. Det var kort versjon. Jeg har en lang versjon.